Takk, president. Jeg ble litt fascinert i tidligere replikkordskiftet med representanten Njåstad, hvor Tobias Drevland Lund også etterspurt inndekning for noen av forslagene som FRP kom med. Men hvis man ser på Rødt sine egne forslag i denne proposisjonen, så vil de også ha kostnader på godt og vel over 10 milliarder kroner. Årsaken til at kanskje Rødt ikke er så bekymret for inndekning, er for at de har en utømmelig kilde til inndekning i folk sine lommebøker. Nå går priserne opp, renta går opp, maten blir dyrere. Hvor mye må folk forvente seg å betale mer for å oppfylle Rødt sine løfter? President? Jeg rakk ikke helt å gi deg ordet, men Drevland Lund, vær så god. Beklager, president. Jeg takker for spørsmålet fra Høyre. Og det er jo helt sant det at Rødt er for å hente en større inndekning i økonomien der ute. Og det gjør vi jo blant annet gjennom å skattlegge de aller rikeste i Norge mye mer. Og hvis representanten fra Høyre også hadde fulgt med på Rødts utspill og forslag det siste året, så ser du også at vi har jo mange forslag for å bøte på den priskrisen som vanlige folk står i. Blant annet har vi jo foreslått at vi skal bruke en større andel av de ekstraordinære store inntektene man har fått gjennom kraft og de økende kraftprisene, nettopp for å gå tilbake til husholdningene som trenger det. I tillegg så har vi jo andre inndekninger som selvfølgelig Høyre er mot, men som handler om det å skattlegge de aller rikeste enda mer, og for eksempel innføre en arveavgift på de aller største formuene i landet. Så vi er jo helt ærlige på at med vårt opplegg så ville vi økt skattene med milliarder av kroner, men det er primært for de aller rikeste og for Høyres velgere, ikke for vanlige folk der ute. Reset, vær så god. President, jeg har fulgt Rødt oppslag det siste året, og før valget så gjorde også Rødt det klart at de mente at en ny rødgrønn regjering burde øke skatte- og avgiftsnivået i Norge med 47 milliarder kroner. 47 milliarder kroner, da hjelper det ikke bare at du henter skattene fra noen få, tvert imot så må alle forvente seg å betale vesentlig mer i skatt. Det vil heller ikke hjelpe på dem også hjelpepakkene som Rødt ville ha gitt for å gi litt billigere strøm eller litt billigere mat. Noe av det mest effektive vi kan gjøre er å la folk beholde mer av sine egne penger, sikre at også blir skapt flere private arbeidsplasser, slik at også flere kan få en jobb og leve mer av den inntekten de har. Jeg opplever heller ikke Rødt egentlig svart på det spørsmålet mitt, og det var hvor mye må folk forvente seg å betale av de her 47 milliarder kronene i økte skatter og avgifter for å finansiere de her løftene som Rødt nå gir. Drevland Lund, vær så god. President, det er heller ikke sånn det fungerer at vi skal øke skattene med 47 milliarder kroner over natta. Det gjøres jo etappevis. Men til spørsmålet fra representanten Lønseth, så er det jo sånn i vårt økonomiske skatteopplegg, så vil jo inntekter under 750.000, eller under 600.000, være bekjent, ikke økes for såkalt vanlige inntekter. Inntekter over det må påbeløpe seg og bli skattet en del mer av. Men når vi snakker om de større formuene der ute i samfunnet, oppe i 100-millionersklassen, så vil de måtte belage seg på å bli skattelagt mye, mye mer. Og det synes jeg også er helt rettferdig, president, når vi ser at de siste årene, og også tidligvis nå også, blir ført en økonomisk politikk som hele tiden ber de som har minst i samfunnet om å klare seg og vise moderasjon, mens de som er på toppen av samfunnet blir rikere og rikere, og derfor så trenger vi en helt annen politikk og en helt annen kurs for Norge, og det er også Rødt helt tydelig på.